God kveld og velkommen til hjørnet. Mitt navn Ole Didrik Abrahamsen, og ved min side har jeg... Jørgen Hage Overlesen. I dag skal vi ta en tur innom alkoholhjørnet. Følgende saker på programmet er... Før vi setter over til reporter Sondre Holt, skal vi fortelle litt om alkohol. Alkoholholdig drikke er en drikkevare som inneholder alkoholen etanol, og er fremstilt ved gjæring. Etanol er den viktigste bestanddelen i brennvin, for eksempel whisky og rom. I disse sorter vin og øl inneholder også etanol i større eller mindre konsentrasjoner. I dagligtale kalles det ofte bare alkohol. Alkoholholdig drikke har vært laget siden tidligste tider, er ulike typer av alkoholholdig drikke. Alkoholholdig drikke fremstilles vanligvis for at man har saft eller andre råvarer stå i gjære. Det kan også være med kompliserte prosesser som inngår. Brennevin fremstilles ved destillering. Ja, og nå setter vi over til reporter Sondre Holt. Ja, tusen takk. Nå skal vi prate med en alkoholiker som heter Thomas Gebrselassie Clausen. Ja, Thomas. Ja, hallo. Hvorfor begynte du med alkohol? Nei, det vet du, når man går konkurs, vet du, i handlingsbransjen. Hvor var du når du begynte med alkohol? Jeg var vel en 12-13 år, tenker jeg. Hva skjer når du er påvirket av alkohol? Nei, det jeg blir helt så sovner jeg sånn som jeg har gjort nå i parken her. Når kom du hjem, da? Ja, jeg er på stort sett her, ja. Så er du fornøyd med livet etter du begynte med alkohol? Ja, jeg er strålende fornøyd. Du havnet på flaska også? Jo. Jo, jeg var innom det her stedet, vet du. Vi, ja, vi deler ut gratis det, sjokker. Jeg tar en slurk nå, du har gått av det, du. Det er alkohol. Ja, bare ta det. Kan du hjelpe meg med en sprøyte etterpå? Sprøyte? Holder unna alkohol, det sier jeg, drunger. Holder unna alkohol. Unna alkohol, føler jeg. Det sier jeg dere. Å, stoff. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Det er forferdelig stoff. Det var sånn du var med. Nå må du ikke påvirke det. Hold kjeft nå, du. Ja, nå får vi besøk av bodevenn Sondre Nilsen. Han har vært et besøk på Polen og spurt noen spørsmål der. Hei! Hei! Ja. Nå har jeg altså vært en liten tur ned på Vinmonopolet og snakket med disse sjefene og sånn da. Da har jeg fått litt informasjon om hva som skjer hvis noen av oss mindreårige liksom skulle ha kommet inn dit og spør om alkohol, for det er vi aldri. Så ja, la oss se på det her. Ja, da har vi altså sjefen for Vinmonopolet her i Kragerø, og vi skal intervjue om et par spørsmål da. Så, hvis det er en person da, som prøver å kjøpe alkohol, som ser litt sånn tvivler på alderen, om han er så gammel som ser ut til, hva gjør du da? Vi spør jo alltid om informasjon. Vi skal jo vise blodtårer, men vi finner ikke 5 år. Det skal alle gjøre. Men vi må lære seg. Ja. Så vi må spørre, hvis vi tviler om at vi er under 25 år, så spør vi om informasjon. Mm. Og hvis vi ikke har noe informasjon med, så får vi ikke. Og hvis det er personer som du ser er over 25, hvis man er for eksempel 30-40 år, og ikke har med legitimasjon, hva gjør du da? Må han fortsatt... kan dere nekte han å fortsette likevel? Ja, vi kan jo nekte, men det, da er vi jo i tvil om at han er som gammel. Så ser vi jo gjerne det at vi får 25. Men det er jo i tvilstilfeller, da kan vi nekte å... Det er at vi må hente legitimasjon. Det er ikke verden. Og så er det også noen som er under 25 da, som kanskje kan bruke de eldre folka til å kjøpe alkohol for dem. Hvis det er noen som du har litt en annen som gjør dette her da, har du lov til å si nei, eller må du likevel bare selge det? Da har vi lov til å si nei. Det er faktisk lov, da går det under landet.
Ja. Og da blir det en forskningssak. Mm. Og hvis de blir tatt ute av politiet, så får de en rettighet. Pluss at de blir rettighet i politiarkivet. Ja. Så da har vi prøvd at de ikke kommer her og kjøpe alkohol. Nei, det håper jeg ikke. Det håper vi får en sende. Ja. Men dette var dessverre alt vi hadde for i dag, men vi kommer tilbake med mer. Takk for oss! I used to